Ja, superbloggeren Sophie Elise forandrer seg hele tiden, og i dag lanserer hun altså sin nye kropp, reporter Sturle Vik Pedersen. Ja, erkjennelsen av at hun er et forbilde for mange unge har gjort at Sophie Elise nå ønsker å fremstå med en mer etisk kropp, som hun selv kaller det, en kropp med samvittighet. I den nye Sophie Elise-kroppen som ble lansert på bloggen henne i dag, er all botox byttet ut med 100% Fairtrade botox. Tenna er bleika med kortreiste kjemikalier, medan brysta er forstørra for å rette søkelyset mot brystkreftsaken. Ja, dette er veldig spennende. Veldig spennende. Etikk, det er det nye store nå framover. Ja, etikk og fargerike skinnjakker. Augevippene er produsert i samarbeid med Astma- og Allergiforbundet, og er fullstendig glutenfrie. Jeg synes det er veldig interessant at hun har sminket en sånn bekymringsrynke mellom øynbrynene, for å på en måte understreke at hun er bekymret for global oppvarming. Jeg synes det på en måte bygger opp under alt det etiske. I lanseringsinnlegget på bloggen skriver hun dessuten at hun har økt botox-mengden i ansiktet. Dette gjør ansiktet stivere, slik at hun ikke kan spise kjøtt, men kun drikke juice fra frukt, som har dødd en naturlig død. Ja, da sier vi takk til deg, reporter Sturle Vik Pedersen. Vi tar en liten pause her på 5080 Nyhetskanalen. Når vi kommer tilbake, så skal vi høre at kvinnebevegelsen og Kari Jakkesson har inngått kompromiss om den kontroversielle 8. mars-parolen. Fem pikk er nok.